Alex, du kom inn, fikk en omgang, så gikk det greit. Nei, det er ikke på grunn av meg. Men jeg tror det er noe med at hele laget hevde seg litt i andre omgangen. Det er nok det. Men det er litt vanskelig når du leder med så mange mål at du blir, det er sånn litt sånn i fotball så blir det sånn automatisk sånn. Du prøver, ikke sant? Men det er ikke sånn maks fordi du er inne i hodet, så er det sånn en utfordring da. Men jeg synes vi kom oss bra ut av andre gang. Nok om den kampen her. Neste motstander i denne turneringen, det er Renn. Hva forventer du? Nei, jeg forventer steintøft match. Altså det må være ærlig å si det. Det blir et mye, mye mer hakknivå over islandske laget og nå Domsale. Så det, jeg tror vi må heve oss mye, mye, mye betraktelig. Og det er derfor jeg sier at vi trenger alle. Og så må vi ha en god kampplan inn mot begge kampene. Gjør vi det, så har vi mulighet, for det er en fotballkamp, og vi har bra selvtillit for tiden, vi jobber bra, og vi skal ikke, vi har lyst til å komme oss til gruppespillet, så det er ikke noe som vi spiller over to kamper, og vær så god renn. Vi har lyst til å utfordre og gå videre, vi også. Ja, for det var det jeg skulle komme til. Det hørtes som du startet med at dette skulle bli fryktelig vanskelig, men det er jo alltid en mulighet. Det er alltid mulighet, men vi må legge vekta på at det blir et hakk nivå over. Men det er også stor mulighet for at vi kan gå videre.